Hei, velkommen til Brettspillene taket hos. Det blir litt spesiell episode, fordi det ikke noe enkeltspill jeg skal snakke om i dag. Jeg skal snakke om mange spill. Jeg har nemlig vært i Essen. Du kjenner sikkert til dataspill og videospill. De har jo da det såkalte E3, The Electronics Entertainment Expo, med masse nyheter og masse industrier, storindustrien som kommer der med alle sine videospill og annonsering og sånt. Tilsvarende så har vi brettspill og kortspill i Essen i Tyskland. Det der skjer årlig i oktober måned. Og det er vanvittig svært. Det er så sinnssykt svært arrangement med mange, mange som kommer og annonserer sine spill og ønsker å selge de selvfølgelig, men bare å presentere også. Veldig mange som reiser ned hit bare for å se på det nye og møte yndlingsdesignere og treffe på de selskapene som er der og presentere sine spill, eller bare se hva som er der ute. Selvfølgelig, det som jeg kommer ned for, det er for å se på brettspill, og det som kommer av nye brettspill, og hva som er tenkt på i det hele tatt, av mekanismer og ideer. Og det er det som er veldig spesielt med det showet her, for her finner du alt mulig rart. Stort sett så er det såkalt Eurogames som ser på tiltak. Det er ikke Ameritrash som du kjenner til, typisk Descent og andre ting. Det er litt mer tenkespill og økonomiske spill og ja, litt sånne mindre flaks-spill som pleier å komme ut i Essen. Men det er mange spill som er sluppet ut i år. Det er cirka, hva var det siste? Over 800 spill som det har annonsert bare i løpet av denne messen her. Og det er i tillegg til det så kommer resten av året hvor spill annonseres. Så i år så reiser jeg ned dit, sammen med noen venner fra Haugesund. Og vi hadde kjekt på turen, og vi gleder oss veldig til å komme frem til messen. Og som du ser, så er jeg ikke alene til å komme på messen her. Dette her var bare ett lite tog, tidlig på morgenen, hvor folk gikk i kø for å komme inn på messen. Under messen så er det folk som ønsker å presentere sine spill og sine ideer. Et av disse selskapene er litt spesiell i år, fordi dette er nemlig et norsk selskap. Det er Porta Games, stiftet av Christian Andersen Østby og Eli Svensson og James Tandy. Og jeg fikk på et intervju med Christian Østby. Ja, mitt navn er Christian Østby. Jeg har gjort et spill i Sørø på forskjellige forlag. Og nå i år så har vi for eksempel stått å lage et eget forlag. Jeg er jo to andre, Henrik Svensson og James Tandy, som har stiftet av Porta Games. Ja, så nå har du sammen med Eli Svensson kommet med spill til Porta Games. Det stemmer, det er Dugan City som de lanserer her nå på messa her i Essen. Ja. Det ser jeg da. Fortell litt om Dugan City. Hva er målet med spillet? Dugan City, hver spiller har sin egen lille by. Og man skal tegne et nettverk av veier i denne byen. Og skal være poeng med å komme sammen ulike byggekonger. Så tegner du penn i byen sin, tegner veier. Og spillet er litt sånn en slags, har et sånt puzzle-element med seg. Det at man man sitter og tenker, prøver å finne ut hvordan den ideelle veien skal gå, da. Dette er vårt første spill, og vårt første spill ønsket vi skulle være et enkelt, billig spill med bred appell. Så, men på sikt, ønsket vi jo, målet er jo rett og slett å gjøre gode spill, og det kan være i alle slags sjanger, og høre alle forskjellige målgrupper, men til å begynne med så har vi valgt å satse på relativt enkelt spill med bred appell. Jeg har erfaring med dyrespill da, så jeg treffer jo mer som en målgruppe som regel da. Så det er riktig. Ja, men jeg så dette her, så jeg har sett at jeg skal spille. Men takk for tida. Jo, så koser vi deg i ESA. Selv om det er brettspill jeg kom der for, så er det gøy å kunne se på alt annet som selges der også. Du har selvfølgelig drikke og mat, det er jo ganske greit å ha veldig tilgjengelig. Du slipper å gå ut av lokalet for å få tak i det. Du kan spille der hvis du vil, på kaféen eller ovenfor kaféen. Det er også kjekt å kunne gjøre hvis du kjøper et nytt spill, og så kommer du og spiller etterpå og prøver ut og ser om du er fornøyd eller ikke. Men det er også kult å kunne treffe på sine favorittdesignere, eller designer du bare kjenner til. Jeg har treffet på noen kjente også, til og med noen som ikke er min favorittdesigner, men som jeg synes er kul. Sånn som Friedman Friese. Han har et spill jeg liker han, tror jeg. Det er to spill, det er Fauna og Friday, ellers så har jeg ikke så mange jeg egentlig liker, men han er en kul type, og det er et respekt av det grønne håret. Ellers er det Martin Wallace og Ignacy som er til stede da. Dette var mitt første år i Essen.
Og derfor så visste jeg ikke helt hvor mye jeg kom til å ha med meg hjem igjen. Jeg hadde egentlig forventet å måtte kjøpe en ekstra koffert, men jeg klarte å holde meg tilbake igjen og være litt mer konservativ og kjøpe kun det jeg virkelig hadde lyst på. Og når jeg kom hjem så angret jeg sterkt, ikke på det jeg hadde kjøpt, men på det jeg ikke hadde kjøpt. Det var mange spill jeg gjerne også ville hatt, og jeg skulle så gjerne kjøpt den ekstra kofferten der, bare for å ikke bli hadde angret etterpå. Men likevel, jeg sparte jo lommeboka mi for akkurat det presset der da. Det er jo litt positivt i seg selv. Det en veldig flott messe å være med på. Jeg kan godt anbefale det, særlig hvis du har interesse for hobbyen. Og det er helt utrolig svært arrangement dette her i Essen. Så fra morgen nå, så blir det nok litt anmeldelser fra spill som har anskaffet meg i Essen. På godt og vondt. Jeg har fått prøvd noen av de, og har prøvd noen som jeg liker veldig godt, og noen som jeg ikke liker fullt så godt av det jeg har kjøpt. Men sånn er det jo alltid. Du vet ikke hva du får alltid, så... Litt av problemet med messer, det er jo at det er ikke plass til å prøve alle spillene. Det er litt trangt. Det er veldig trangt. Du ser på bildene her, så er det folk overalt. Du går som sild i tønne, rett og slett. Og å finne en ledig bord og prøve spill, det er ikke lett. Stort sett så endte jeg opp med prøvespill som jeg ikke hadde hørt om før, for det var ledig bord der, og det var variert overraskelse der å få også. Jeg endte opp med å kjøpe Army Malls, som jeg aldri hørt om før, og det har blitt på grunn av utseende, men også fordi det enkelt wargame, som både jatsi-mekanisme og allting. Ikke et bra spill, men et gøy spill, og det er ofte viktig det også. Trenger ikke å være banebryter den salte. SMS-er, eller spil, er absolutt en anbefaling. Og jeg kommer garantert til å reise igjen, det er det ingen tvil om. Så, nå er det litt lenge siden den forrige videoen min, for det første som skjedde når jeg kom hjem fra Tyskland, det var at jeg endte opp med forkjølelse. Jeg klarte ikke å sove mens jeg var der nede, så det er jo litt belastning på kroppen, og da blir man trøtt og man blir sliten og syk og alt det der, så... Nå er det på tide å komme i gang igjen med litt anmeldelser her, så... Men, det var det for denne gang av videoanmeldelse i Brettspillentaket, altså. Jeg håper å se det i neste episode, og da skal jeg være tilbake igjen på vanlig kjør med... spillanmeldelse.